Kjære landsmøte. Omtrent så stor sannsynligheten for at du fullfører videregående skole hvis du kommer fra Fossum, der jeg fra. Hva slags sjanser har du i det norske arbeidslivet hvis ikke du har fullført videregående skole? De sjansene ikke veldig store. 100 000 mennesker står utenfor arbeidslivet bare i denne byen. Veldig mange vil og ønsker å komme inn i arbeidslivet og ønsker å jobbe. De representerer en enorm ubenyttet ressurs for oss. Det på tide å spørre oss selv, hva skal til for at vi skal inkludere alle disse menneskene? Vi må gjøre ting annerledes, og så må vi erkjenne at det vi gjør nå ikke nok. Norge skriker etter arbeidskraft, og det ikke bare i helsesektoren. I tech-sektoren så trenger de mer enn 40 000 mennesker. Akkurat nå har vi en unik mulighet til å investere i vår egen befolkning. Vi må skape flere veier inn i arbeidslivet. Vi må sette opp flere kompetanseløp og sørge for at den tidlige innsatsen blir skikkelig. Og så, dere, det kan ikke være slik at vi har et NAV som venter på at folk skal komme til dem. Vi må ut og være til stede der folk I Oslo vi i gang, men fylker og kommuner kan ikke gjøre dette her alene. Dette her må vi gjøre sammen. Og så har vi et problem som vi ikke har råd til å ha i dagens Norge. Diskriminering, fordommer, rasisme, det problem. Vi gjør jobben vår mye vanskeligere når folk ønsker å komme seg inn i arbeidslivet, men blir møtt med stengte dører, både i det offentlige og i det private. Fordi det å ha mer melanin i huden enn folk flest, eller det å tro på noe annet enn folk flest, eller at man har en funksjonsnedsettelse, eller at man ikke føler at man hjemme i det skjønne man vokser opp i, det kan ikke være god nok grunn til at vi holder folk utenfor arbeidslivet. Det ikke et Norge vi kan være stolte av. Det veien til en fremtid der vi ikke får gjort de jobbene som trengs, og har råd til de oppgavene vi må løse i fellesskap. Og akkurat nå det behov for noe ekstra. La oss ta et ansvar og spisse innsatsen vår. Det det Norge trenger. Tusen takk.